Gjør som tusenvis av andre. Velg Fortuna e-sigaretter. Og du får en mye mer aktiv hverdag. Fortuna skjønner ingen, enkel i bruk og trenger ingen lading. Med Fortuna sparer du masse penger. Prøv Fortuna du også. Send e-sig til 2065 og få halv pris på første levering. Les mer på fortunasig.com.